Jeg tenkte å vise dere det nye energipanelet til Febaro. Det er ganske slående og fin grafikk. Det viser en oversikt over forbruk av strøm og hvilken enhet som bruker mest strøm. Vi ser her nå at det i stua brukte en god del energi, og i entréen der er det varmekabler, og på bad en god del energi. Hvis vi klikker på denne her nå, så kan vi få opp hva type enheter som bruker mest energi. Her ser vi at det er oppvarming som bruker mest energi. Lyset er veldig lite, og henter på multimedia en del. Og andre er også litt lite. Det går an å velge enten dag, time, vik eller måned, eller hele året her oppe. Hvis vi ser litt på uka, da, så ser vi hvor mye strøm jeg brukte forrige uke. Det interessante her er da å sammenligne litt med Tafjord sine strømmåler. Hvis du ser da uke 13, altså, eller dato 13-19.9, skal vi se om vi klarer å finne den igjen på Tafjord. Og her ser vi at det er totalt brukt 149 kilowatt, som er litt mer enn det Febaro sitt system viser. Det er fordi jeg ikke har energimåling på alle enheter. Jeg har ikke energimåling på varmtvannstanken blant annet, og på platetoppen, så det er derfor det er et lite avvik her da. Men det som er interessant å se her, det er at den mørke blå grafen, da, det er det totale forbruket mitt i leiligheten til sammen. Og vi kan se at egentlig så har jeg brukt litt mindre strøm i år enn jeg har gjort tidligere. Og mye av det er jo takket være energieffektivisering gjennom Febaro sin system da. Jeg kan vise litt hvordan man setter opp energi, nattsenking for eksempel, på varmekabler i Febaro. Det gjør man enkelt og greit på en slik tidsplan som dette her nå. Her har vi entréen, og dette varmekablene er entréen, og det er en heated termostat som er norskprodusert. Man kan sette enkelt hvor mange grader den skal være på forskjellige tidspunkt på døgnet. Man kan, hvis vi tar den her som bader, da, så kan man angi med å trykke her da, fra klokkeslett til klokkeslett, så går den og drar det seg frem og tilbake. Sånn som man kan heve og senke temperaturen i løpet av døgnet da. Så jeg har det mest komfortabelt fra 17 til 23, det er stort sett da jeg bruker bader. Hvis jeg skal dusje og sånne ting, så er det på det tidspunktet det skjer da. Så da jeg liker å ha det varmest der nå. Så senker temperaturen ellers på døgnet. Hvis vi ser videre her, da, så har jeg også mulighet til å vise utregninger i kroner og øre, hvor mye det kommer til å koste og sånn cirka. Det er egentlig sånn, man setter en pris der inne på denne her nå. En tariff, og så er jeg 17 til cirka, eller koster 1,2 kroner per kilowattime. Så det kan man sette som man vil da. Og så går det an å legge flere tariffer og så videre. Det er ikke helt nøyaktig, men det gir en god pekepinn i hvert fall. Men hvis man bruker strøm da, så vet man hvor mange kilowatt man bruker. En annen fin ting med dette her energipanelet til Febaro er at man kan se hvor mye man kan spare, hva enheter som bruker mest strøm på en fin og elegant måte. Det her er for denne uka her da, som hvis jeg vil se på i dag, så ser jeg at jeg har brukt veldig mye energi akkurat når jeg skrudde opp temperaturen på varmekablene. Når du ser her borte, så ser du at panelen på stua og den drar mest, og så har du heated varmekablene på bad og entré. Så det gir et stort utsprang. Det går helt opp i 80 kilowatt her nå i løpet av noen få timer. Det er fint å se her, og så kan man gå tilbake. Hvis vi ser på denne uke fra 13 til 14, da, eller denne uka her. Klikker på den og så save. Så ser vi hele uka. Her står det at jeg brukte 106,11 kilowatt. Hvis jeg går inn på Tafjord, da, som er den fasiten, da, så kan vi se hvor mye jeg har egentlig brukt fra dato 13 til 19. Hvis vi ser 13-19 her, så jeg brukte 149,78 kilowatt. En gjennomsnitt på 21,39 kilowatt per dag da. Det er så fint med Tafjord sin måling også, system, det er at man kan se fra dag til dag også, egentlig om jeg spår eller
ikke sparer strøm nå. Det kan jeg vise dere her. Her ser dere alle dagene i denne måneden her nå. Det mørkeblå viser hvor mye energi jeg har brukt inneværende år, og det andre fra to andre årene, altså i fjor og forfjor, 2019 og 2020. Som dere ser her nå, så ligger det an til å komme til å bruke mye mindre strøm også denne måneden her nå. Og det er jo godt når strømprisene er så høye som de er i dag, så litt vinning antageligvis. Det gjenstår å se da. Jeg vil vise dere noe annet da, som jeg har gjort i systemet. Det er at jeg lager en funksjonalitet for automatisk dimming av utlys. Det er den saken her nå. Den finner du igjen egentlig på alle rommene. Nå er dette utlysere, så du må skru den av og på den funksjonaliteten. Det den gjør da er ved visse klokkeslett, sånn som tidlig på kvelden, så skrur den opp ganske høy lysstyrke. Etter hvert som det mørker mørkere ut, så dimmer den lyset ned automatisk. På den måten så kan du spare pitt litt på strøm på lys, men det er jo så klart ikke så mye å hente på lys da, men en watt her, en watt der, det drar fort med seg litt kroner. Så det som skjer når jeg bruker den her nå, det kan vise at jeg kan gå inn på den her nå, inngangen, det er fysisk lyste inngang. Og så kan vi se hva som skjer med den da. Vi har advanced her nå. Her ser du at tidlig på kvelden så drar den ca. 12 watt ute, og så litt senere på kvelden så er den automatiske dimmefunksjonaliteten slått inn, og den har gått ned til 11,23 watt. Litt senere på natta, klokka 1, da går dimmelyset enda litt lengre ned og bruker bare 5,78 watt. Her kan man også se uke og slik ting da. Så du ser her nå hvordan enheten bruker strøm da. Som du ser, så er nye energi på en del funksjonalitet, bare den er ikke så gammel, så jeg har ikke data så veldig langt tilbake i tida, men etter hvert som systemet får stå og godgjøre seg, så vil jeg få mer og mer data, så jeg kan gjøre ting da for å spare energi egentlig. Det er, ja. Så en annen ting jeg har også gjort når det gjelder lyssider, jeg kan vise dere det her. Her er det hele huset mitt da. Det er at jeg har laget til mulighet for automatisk lysstyring via bevegelsesensorer som skrur på og av lyset i forhold til om det er bevegelse eller ikke i rommet da. Den kan man enkelt skru på og av her nå på rommets stue da, bare ved å trykke her. Da ser man at noen går den av, for det er ikke alle som vil ha automatisk lysstyring ifølge bevegelsesensorer og sånne ting. Så det går an å skru på og av. Det samme har vi dimming av lys på stue. Det er også den funksjonaliteten jeg finner igjen på alle rom. Du ser den også her nå, nede på kjøkkenet. Og her har du lysstyringer på kjøkkenet, hvis du vil at man skal skru på og ta lyset om det er bevegelse i rommet eller ikke. Jeg har jo så klart, dere ser den funksjonaliteten går an i alle rommet. Jeg har samlet den funksjonaliteten under det som heter huset. Så hvis jeg skrur på og av denne her nå, så skrur den på og av funksjonaliteten i hele huset. Det samme med den autodimming av lys, den skrur den på og av på hele lyset da. Hele huset. Så det er sånne små ting som man kan gjøre. Ja, det er vel egentlig det jeg vil si om sånn strømsparing, sånn kort fortalt da. Nå tok jo denne videoen 8 minutter, men ja, det er til informasjon. Ha en fin dag.